Pharmaslat har kommet ut med nye tall på salgsomsetningen av legemidler for nå oktober. Christian Giljus Moe, velkommen skal du være for å kommentere dette. Tusen takk. Hva er det vi ser er de viktigste endringene i oktober? Det er en ny måned, så vi er inne i en ny runde med covid-19-nedstengning av landet. På det jevne så er det ikke så store endringer, men det er noen ting som påvirkes av den situasjonen vi er i. Markedet generelt har 5,2% økning year on year denne måneden i forhold til i fjor. Og vi ligger fremdeles an til i sørenden av 10% vekst på totalmarkedet. Mm. Så det er liksom de store linjene. Ja, og da må jeg spørre, hvilke legemidler er det som går opp, og hvem er det som går ned? Vi kan jo da komme inn på de litt mer tabloide sakene, i og med at vi nå er innenfor covid, som treffer de fleste av oss litt personlig. Mm. Og her er det noe vi ser, er at IVF, altså assistert befruktning, det går ned. Mm. Og så ser vi også at prevensjon går ned. Men det som da går opp, som da ofte skal gå opp, er jo erektil dysfunksjon. Akkurat. Og hvilke, der har vi jo Viagra som en kjent merkevare. Hvordan gjør den det? Viagra er faktisk opp 1300% fra i fjor, så de har jo en eventyrlig vekst. Og så er det også et annet preparat som heter Tadalafil Akkord, som også har 1300% vekst, som ligger på, ja, i sum så er det 20 millioner det blir omsatt for. For å da passe på at veksten kom der den skulle. Ja. Så det at vi er mer hjemme, det gjør kanskje noe med at vi da også er litt mer aktive på det seksuelle området? Altså vi er nå spente på å se om det kommer en babyboom i 2021 som følge av denne situasjonen. Koronabarna, altså. Koronabarna. Men på den annen side så ser vi også en sterk vekst i antidepressiva. Og det er vel også noe med at man er sosialt isolert. Og det kan jo også hende at det er ikke sikkert alle hjem driver og vurderer om de skal produsere, så det kan jo også hende man ser en økning i skilsmissestatistikk i tiden fremover. Mm. Vi ser også at Takeda blant de store legemiddelfirmaene, nå har de kommet inn på tipptopplisten. Det er et stort japansk selskap. De fusjonerte med Shire for en tid tilbake. Er det det vi ser resultatene av nå? Det er helt riktig. Så Takeda er nå oppe på en femteplass på topp 10-listen. Og det er jo, som vi har snakket om tidligere, en pågående merging av selskaper selskaper. Og det er nå gjennomført, og de tallene, omsetningen, er slått sammen. Nå går vi mot en ny nedstengning, kanskje ikke så alvorlig som vi hadde i mars-april, men allikevel. Da så vi sist gang en kraftig økning i nettsalget av apotekvarer. Hva viser de siste tallene nå? Det var jo en kraftig økning i nettsalg, og så har den i anførselstegn normalisert seg. Men den ser vi nå øke igjen. Og det er jo fordi vi nå er mindre komfortable med å være ute og mer inne. Så vi er jo spente på å se om denne endringen av handelsvarer, altså handlevaner, blir mer varig denne gangen enn det ble etter første bølgen av covid. Der har vi jo utfordrende farmasier som da konkurrerer med nettapotekene og utsalgsstedene til de tre store apotekkjedene, Apotek 1, Vitus og Boots. Mm. Hvor mye bedre gjør nettapoteket farmasiet nå? Vi har jo de tre apotekene, altså grossistene, de ligger ganske stabilt. Mm. Farmasiet har en vekst, og det er også noen andre mindre nettapotek som også har vekst, som vi ser nå dette tar av. Mm. Og så ser vi også at sykehusapoteket er et av de, altså der omsetningen øker, som følge av at behandlingene skjer i større grad på sykehus. Mm, nettopp. Hvilke type legemidler er det nå som øker i nettapoteken? Er det både behandlingsvarer og på reseptbelagte? Det er både reseptbelagte, eller altså OTC, mm, er det vekst på, men også ser vi det er en vekst for kronikere.
Og vi så jo i første covid-19 at det var tilløp til at man da lagde beredskapslager lokalt hjemme hos seg selv. Og at det nå på vei til å se en ny bølge av det. Ja. Ja, vi så sterke tendenser til, og ikke bare tendenser, men det var mye hamstring av legemidler, alt fra reseptfrie legemidler til også de legemidlene som på den tiden man trodde kunne ha en behandlende effekt for covid-19. Ser vi noe av det tilsvarende nå? Vi ser det ikke, og det er vel heller ikke ventet at vi ser de store svingningene som vi så i mars og april salgstallene. Men handlevanene tror vi kommer til å endre seg. Mm. Så nettapotekene, de har jo hårete mål, ikke minst farmasiet som skal over milliarden ganske snart. Tror du på at det er mulig å få til? Jeg skal ikke dømme om det er mulig eller ikke, men det er helt klart at den bølgen vi nå ser gjør at handlevanene tror jeg kommer til å hjelpe dem i den retningen. Kristian Gillesmo, tusen hjertelig takk for at du ville komme i studio og dele din kunnskap med oss. Vi kommer tilbake med et innslag om en måned. Da er det novembertallet, så tusen takk for at du kom. Tusen takk for at du kom.